Velkommen. Vi fortsetter med funksjoner, og vi skal se en ny og litt mer generell måte å finne funksjonsuttrykket til en linjær graf på. Vi vet at når en graf er linjær, så er den på formen f av x er lik ax pluss b. Og i dette eksempelet så har vi to grafer, en rosa og en blå graf. Vi skal nå finne funksjonsuttrykket til disse. I forrige eksempel så leste vi jo av litt sånn ulike verdier. Vi så hvor mye grafen stiger når x øker med 1, og det er noe lignende vi skal gjøre nå. Men noen ganger så er det ikke så lett å lese av nøyaktige verdier. Og noen ganger så kan det være en fordel å bruke litt andre avlesninger. Hvis vi ser på den rosa grafen der, så ser vi at i punktet x lik 1, y lik 1, så er det veldig lett å gjøre en nøyaktig avløsning. Så i punktet x lik 1, y lik 1, der er det veldig lett å gjøre en nøyaktig avløsning, fordi det er enkle verdier. Hvis vi ser her nede, hvis vi skulle lese av det punktet her, så vet vi ikke helt nøyaktig hva x-verdien er. Vi vet at y-verdien er 0, men vi vet ikke helt nøyaktig hva x-verdien er. Hvis vi går videre ned, så ser vi at her har vi nok et punkt hvor det er lett å gjøre en god avlesning. Her er x-verdien 0, fordi den skjærer y-aksen. Og y-aksen har verdien minus 1 i dette punktet her. Nå husker vi at a er jo et stigningstall, og det forteller noe om hvor mye funksjonen stiger når x øker med 1. Nå ser vi at i våre to punkter så er jo forskjellen i x nemlig 1, men vi kan sette opp et matematisk uttrykk for hvordan vi skal regne ut a. Og da kaller vi disse verdiene her for x 2 og y 2, og så kan vi kalle disse to verdiene her for x 1 og y 1. Hvis vi nå skal sette opp en formel for å regne ut a til den rosa funksjonen, så kan vi ta og finne forskjellen mellom y 2 og y 1, og så deler vi på forskjellen mellom x2 og x1. Dette stemmer ganske godt, fordi at vi har regnet på den måten her. Ved å se på forskjellen i y og dele på forskjellen i x, så finner vi nettopp hvor mye funksjonen endrer seg i y-retning når x øker med 1. Hvis vi setter inn tall her nå, så ser vi at y2, den er 1. Så skal vi trekke fra verdien til y1, og y1, den er jo minus 1. Slik. Og så setter vi inn for x2, den er 1. Og x1, den er 0. Hvis vi regner ut det her, så får vi at forskjellen i y er 1 minus minus 1. Da blir det det samme som å skrive 1 pluss 1, eller 2. X-verdiene, 1 minus 0, den er bare 1. Det betyr at stigningstallet a, det er 2. Konstantleddet B, det kan vi rett og slett bare lese av, for det er skjæringspunktet med y-aksen. Så det er minus 1. Det betyr at for den rosa funksjonen her, får den funksjonsuttrykket a, som er 2, ganget med x, minus 1. La oss se kjapt på den blå grafen. Vi kan
kan gjøre samme beregninger her. Vi finner oss to punkter som er lett å lese av. Vi kan for eksempel ta et punkt her oppe. Da er det punktet x lik minus 2, y lik 2. Så kaller vi det for x2, og den der er y2. Så kan vi gå, ja, vi kan gå hit for eksempel, helt her nede. Og det er punktet x lik 2, y lik minus 2. Da er dette merkes x1, og dette merkes y1. Vi regner ut a, den er da y2 minus y1 delt på x2 minus x1. Så setter vi inn verdiene. Y2, den var 2. Y1, den er minus 2, så da får vi minus minus 2. Og så deler vi på x2, den er minus 2, minus 2. Regn ut da, 2 minus minus 2, det blir 4. 2 minus 10, ganget med hverandre, blir pluss. Og minus 2, minus 2, det er minus 4. Hvis vi regner ut det her, så får vi at a er minus 1. Og ut fra det vi kan om funksjoner da, så ser vi at det stemmer, fordi at når x øker med 1, ja, da faller funksjonen 1 også. Stigningsnall er minus 1. Så denne formelen stemmer. B kan vi lese direkte. B er lik 0 fordi den skjærer y-aksen i verdien 0. Og vi kan sette opp funksjonsuttrykket ved å sette inn for A og B i det generelle funksjonsuttrykket. Da får vi minus 1 ganget med x pluss 0 som er B, eller bare minus x om man vil. Så den formelen her kan brukes på alle lineære grafer for å finne funksjonsuttrykket.